Takpo, hello, hello, hello. Can you hear me, baby? Hello, hello, hello. I remove us to Walmart for att det ska fungera. What's up, Asse? Tack för raid med two raiders. Eller two players. Tack för det. Tackar, bukker, Asse. Tackar, bukker, bukker. Thank you very much. Ja, lad os køre nogle miles. Se ham der. Jeg ved ikke en skid. Let's go. Man vil ikke ændre på noget her, vel? Hallo, hallo, trucker! Så er vi klar til at køre. Der ser vi. Men gummiged. Stay right and then turn right. Turn right. Og så kan man høre mig på streamen.
Ah, okay. Skal bare lige være sikker. Og skal vi lige vente på Norwegian beer. Se om han kommer. Så. Then we are rolling. Kan ikke ringe, mens jeg streamer nu? Hallo? Nej. Jamen, der er jo ingen inde i spillet, der siger noget. Der er ingenting, der siger noget inde i spillet. Så ved jeg ikke. Jaha. Men kan du også høre mig? Hallo, hallo, hallo. Happy trucking. Ja, ja. Se. Om han får det fikset.
Oh, hello, hello, happy trucking! Hello, hello, happy trucking! Og vi kan prøve at gå ud og spille herinde igen. Se om det hjælper. Hallå, hallå? Kan du høre meg, Bjarne? Ja. Ja, det kan jeg. Ja, jeg begynte å lure, for du svarer ikke, vet du, så det er jævlig vanskelig. Ja, men jeg hørte deg ikke før, men nå har jeg genstartet spillet. Da var det det som var feil. Stay left.
Så jeg tilbake. Du veldig høy, Bjarne. Du må dempe deg. Det bedre nå? Ja, skulle tro du hadde puttet mikrofoner i magen. Er du foran meg eller bak meg eller hva faen? Ja, bak da. Men kan du være bak meg? Jo, fordi du kjører så fort. Nå fyller jeg det diesel her. Diesel? Ja. Er det trøkk du kjører da? Kjører Volvo. Jamen, så fint, du kan komme på TruckersMP igen. Jeg fikk en band på bare en uke, da. Så jeg var jo veldig heldig som fikk så kort. Fanns det dritstød det her, man. Vel, tar du og streamer? Nei. Nei. Du, denne mikken din er jævla dårlig, altså. Hvorfor det nå? Du er så... Det spraker og... Og er så høyt. Er det bedre nå? Ja, litt grann. Er det bedre nå? Begynner å komme seg, vet du. Hva med nå? Der er den, vet du. Ja, altså, nå ligger den ute på doen, men... Så får håpe, du kan høre mig ute på toilettet. Har du så lange armer? Nej, jeg bare smed et headsetet ud på doen, og så håber på det bedste. Har du hørt om det der, noe som heter volumknapp? Nej. Du har det på PC-en din, nederst ved høyre. Jeg legger den i 78. Ja. Velkommen til, Basse. Nei. Hvorfor sier du velkommen til Basse da? Jeg tror jeg trykte forkert. En lille luring.
stemmer ikke du, Bjarne? Jo. Der to, der ser med. På streamen din. Ja. Fast. You are that, we call it the lightsaber, the fastest trucker in the world. You know that I do never nothing wrong, you know. Just drive and hope to the best. Yeah. Ej, men jeg måtte genstarte spillet for at mic'en fungerede, eller hvad? Jeg? Nej, altså jeg måtte genstarte spillet for at kunne høre dig. Jeg ved ikke, hvad som var galt. Jeg hørte du snakke, men jeg skjønte ikke hvorfor ikke mic'en virka, så du hørte meg, eller? Nei, altså, jeg hørte ikke deg, men så genstartet jeg spillet, og så kunne jeg høre deg igjen. Hello, buddy. Happy trucking. You too, buddy. Thank you. Nå du akkurat som du flyr, og så treg som juling. Det var da helt vildt, så hurtigt du kjører i dag, altså. Og snart får reise om det. Ja, men det kommer at du kjører Volvo! Volvo, vet du! Kjører Volvo! Hva
du kjører vår med amerikansk, vet du. Ditt riktig, vet du, Bjørne. Det går for trygt. Åh. Du hadde fire som du kikket på. Nå var det borte begge to så fort jeg åpnet kjeft. Ja. Hva så? Jeg spurte og sa hallo til deg, så svarer du ikke. Åh? Hvordan gjorde du det? Sover. Ja, jeg har gjort det flere ganger her. Men jeg skjønner at du er fornærmet på meg for at jeg erta deg med Volvo. Jeg skjønner det. Neida. Åh, jo da. Nei, da jeg er da like glad med Volvo, det er jo bare en lastebil, det er jo. Ja, det er jo det det er. Men det virker ikke sånn for deg. Jo, altså, Volvo, det er jo, den har jo 750 hester, den. Men smakte pølsene godt, spurte jeg om. Å, ja da. Det gjorde de. Hadde du bare ketchup og sennep, eller? Ja, bare ketchup og brød. Kjøpte du det i dag? Ja, mye billig her i Danmark, gris. Ja, du, pass deg så blir du slaktet. Ja, det er det verste ved det. Den der vindues-GPS-en? Nei, jeg glemte å ta den på. Nei, jeg glemte å sette den på ruten. Ja, men det blir nesten avhengig igjen. Ja. Nei, men du har jo sluttid, og du har jo hvor mange mil du har igjen. Ja, det er sant. Det står jo nede i bunnen. Så, ja, det, ja, altså, jeg skulle nesten tro at det er Trucky som har lavet den. Ja.
Har du kommet opp I 50 timer på flight simulator nå, eller? Nei, kun 41. Så jeg skal flyve I 9 timer. Ja, men det jo bare å sette standby, det også gå og legge seg, og så sette på klokka, så har du gjort det. Ja, altså jeg kan sette den på her I natt, og så la den fly hele jorden rundt. Nei, men du kan jo ta et bestemmelsessted I USA, og så kan du fly en Boeing 747. Ja. Og så lave en rute hvor til. Ja. Jamen, hvor skal jeg så flyve til? Nej, altså, du går an og fly til... Safe driving there, Lady Bear. Safe driving there, Norwegian Bear. Hello, Firemind. Nice to see you again. Be safe. Same to you, my brother. Y'all be safe. Sjåfør I OTR. Åja, det jo ham der Soldier Dogs firma. Ja, jeg satt og så på, da drev jeg med noe sånt skytespill. Da hadde han ikke på seg utstyret til å kjøre trøkk. Han ligner på deg og meg, har helt skalla. Jamen, det jo sådan, du kan sætte det på flyet, og så sætte det til at så flyve jorden rundt. Det tager jo mange timer. Ja, du kan ikke fly jorda rundt, for det går ikke. Åh? Men du kan sætte på en beste, du kan fly, kan du si med Boeing 747, så kan du fly I 12 timer, tenker jeg. Ja. Så det du kan gjøre, det at du fly fra Kastrup, da, så kan du fly til for eksempel Australia. Ja, hvor mange timer tar det? Nei, det tar vel på, hvis du tar fra denne kysten, kan du si, så tar vel det... Nei, jeg vet ikke, men det tar vel mer enn 12 timer, faktisk. Ja, jeg skal kun bruke 8, så det vel ned til Italien, gætter jeg på. Det ikke 8 timer til Italia, det cirka 3,5. Hvis du flyr til Gran Canaria da, så det 6 timer. Ok. Men hvis du flyr til New York, så det 8 timer fra Kastrup. Ja. Og det kan jo bare stå på her I nat, når jeg sover jo. Ja, ja. Det jo sånn det flyr over Atlanteren, dem sitter jo bare og sover foran der. Og så når jeg stopper I morgen, så flyer det landet og alt sammen. Ja, det kan du faktisk. Ja, ja, det det. Det har jeg lyst til å prøve I natt. Ja, så bare sætte den på, og så... Ja, så bare lægge sig. Ja, det prøver vi begge to I natt. Ja, og så når vi står op, så skulle det mye gerne stå den der grå... den der tabel med, at ruten gennemført. Den til loggen, så står den på, når du står op.
er ikke noe problem, for jeg har i et annet rom enn det jeg sover, så. Åh, ja. Ja, men min PC larmer ikke, så jeg hører ikke det. Nei, men det er jo lys, da. Ja, ja. Da må du bare lukke øynene. Ja, men gav vide om det kræver mye strøm, og så har PC'en tændt i 8 timer. Ja, det koster deg vel en tusenlapp? Ja. Gjør ikke det, Verte Bjarne, koster det kanskje 12-13 kroner? Åh, ok. Du har jo ikke noen monster av en PC heller, så... Nei, nei, det er jo kun 500 watt. Men han drar ikke 500 watt hele tiden, vet du. Det er maks sånn han kan ta. Ja, det er sant. Så det går jo opp og ned. Deilig å få tilbake TruckersMP-en. Ja, den har du vel savnet, tenker jeg. Nei, jeg har i grunn ikke det, for at jeg har jo kjørt på dedikert server og på singleplayer, vet du. Åja. Og vi har jo kjørt sammen på dedikert server. Ja, ja. Dette er bra spill også, altså ATS og ETS er jævlig bra. Ja, de er det. Men jeg kan vite om de har fået fikset det med afstanden nå. Hva har det vært feil med det? Nei, altså, det har bare ikke fungeret på TruckersMP. Ja, ta så brems ned, så skal jeg se om han bremser ned. Og det gjorde han ikke. Ha det! Jamen, der virker det jo fortsat ikke, fordi den skal holde afstand til bilen, jo. Jeg vet faktisk ikke, om jeg har det på en gang. Har du det på? Nei, jeg vet ikke. Skal vi stoppe og sjekke? Which server are you on? I'm on US Simulation Rex. Ja, det kan vi gjøre. Hello Rex, nice to see you. All the best from Lady Bear Trucking. We must see if we have a distance on the cruise control. Oh. Let's see here. Not there.
Hello, BJR and Norway Beer. Ja, 40 feet. Jeg hadde det på, men det virker ikke. Nei, det det som problemet. Det virker kun i single player, så. Jeg hadde det også på. Yeah, the distance is not working in TruckersMP. Cruise distance. So it holds the meters from the truck forward. It's not working in TruckersMP. Ja. Men jeg hadde det på, og jeg kom jo mot deg i like stor fart. Det var ikke snakk om å bremse ned. Nei, det var det. Så tenkte jeg, nah, så virker det ikke til, eller til multiplayer. Ja, har du lest noe om det, eller? Nej, altså jeg bare der fandt ud af det, da vi kørte sammen med nogen, så lagde jeg mærke til, at den kom tættere og tættere på lastebilen. Men kanskje det ikke kan lade sig gøre i MP jo. Ligesom, ja, men det virker jo på server. Ja, ja. Det er jo sandt. Men der er MP lidt bakket, ved du. Det kommer en dag. Jeg trodde at denne malen skulle komme nå, ja, men det ser ikke sånn ut. Nei. Jeg kommer vel først de her landdelser, Texas og disse her. Kansas. Lige nu kører vi på 5 og 10 vejen. Ja, det er jo Roden Fields. Ja. We are going to Reading.
Hello, Miss Hollow. Nice to see you. You have a great day and take care. Miles makes miles, Miss Hollow style. Yes. Du har en stilig stemme, Bjarne. Ja, det liksom dirty dilly. Ja. Det var Miss, var ikke det? Det var ikke Missis. Det var M.A.S. Åja, det var en fru. Ja. Det var ikke mistress. Nei. In your dream, man. With the sticky sausage. Ja. Black bully. I'm holding a little bit, so you can catch me up, buddy. Oh my God, what is wrong with that Volvo? Like that? Oh yeah. It's a 750 horsepower! I cannot believe it because this Peterbilt has just 600. Yeah, but that because it's small horses, you know. Oh, you have ponies? Yeah, Volvo ponies with little unicorns. Are you enherding? Yeah. Also, Pruta, that's so failed. Ja, jeg hørte du hadde sånn ulyd inn. No.
Oh no, the engine is broken! What? I must change gear, you know. Oh my god. But you can take it on E and fix it, okay? Yeah, I will fix it to go out on the motor helmet and... Like an airplane, I'm sitting on the hood. You do the same with the airplane. Stress, stress, stress. Damage, damage. Yes. This is your captain, Bjarne. I am so, so sad, but I have stressed the... I am jumping, or I have parachute. Oh, bye bye. Hello, bye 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 bye. Ja, men vi kommer frem. Take it easy, baby. It's very hard to drive, you know. You get so tired, and you must sleep on the bed. Sleep on the bed when you drive. You can sleep on your bed when you drive.
Rex. Stay left. Hello. Hello, Rex. Hello. I am finished with the band for this week. Haha, nice. So nice, you could join the convoy, Rex. I know, right? That's a very pro job. That's also very good with stream, you see, when people are looking and friends are looking and I want to be with it, so that's nice. I drive 78 now. But you are driving Volvo. Yeah, maybe.
Wow, Rex, is that a rank ultimate beer? Yes, it's 5 million miles, not speeding. Ah, okay. Rex has been a panda for so many times, you know. Yeah. Mr. Blushy. What's going on? Hello, Mr. Flukes. Nice to see you. Take care, guys. Take care. Looking good.
very tired. I must get a sleep after this route. Stay left.
Wow. I just fall in sleep, man. Wow. What's happening? Wow. Stay left. I must go in bed after this trip. That's for sure. Stay right, and then turn right.
Norwegian Bear, bring it on by. Bring it on by there. Hello, hell yeah. Hello, Dirty Tramper, nice to see you. Looking good. Catches all on the flip, Tramper out. Dear Kochi, nice to see you too. Bye bye. No, we don't meet her today. But we meet the Rex, that it's very important. Yes, that's the best of all, you know. Rex, do you know why the cruise distance not working in TMP? I don't really. Ah, okay. Pretty sure it's working in the dedicated server though. Yeah, it's working there.
Det går fint, Bo. Han har vært i JP1. Hallo, det går fint, Bo. Ja, ja. Fynboen i JVN. Men han var jo ikke noe aktiv, da. Nei. Han klaget på at han hadde så dårlig internett, vet du. Ja. Og Sjøen for et annet firma. Sorry, Rex, we only talk about Danish people in the old company. That's okay. I know Rex can Scandinavian, so that's no problem. He has write me many times. Yeah, someday Rex, he will speak Danish and Norwegian. I know, you guys never will. Stay left. So, Rex can also be in the Scandinavian Lady B Trucking? So how it's going with the World of Warships, Rex? It's going good. Nice to see you. Hello, Kendaline. Nice to hear, Rex, that it's going good with the ship training. So, how many do you have in the clan now, Rex? Wow. That's very good.
Bye bye, Kentline. Nice to see you. Be safe. What? Sorry. I go to the Abusnell farm? Yeah. This is where it ends. You are so bad. Yeah, that was a nice trip. Oh.